God morgen alle sammen, og velkommen til en ny vlogg på min kanal. Denne vloggen snakket jeg litt om i forrige vlogg, fordi at jeg sa at dette kan bli den gøyeste vloggen noensinne, og at jeg gledet meg sånn. Og jeg kan fortelle hva det er. Jeg skal til Oslo, jeg skal flytte der for et par måneder, og jeg gleder meg veldig mye. Det er veldig skummelt, for jeg har faktisk sluttet midlertidig nå som lærer. For å fokusere 100% på YouTube, så ja, det er liksom planen min fremover. Jeg følte ikke også entusiastisk jeg sa det, men oppriktig, jeg gleder meg veldig mye. Jeg står her, klokken er 07.34. Jeg er godt i gang med dagen. Jeg har på meg sånne her øyepads. Og jeg hadde kjøtt og bare er klar for å gripe dagen. Apropos øyepads, disse her er så sykt gode. Å starte dagen med øyepads er så undervurdert. Aldri i mine 24 år gamle liv hadde jeg trodd at jeg skulle gjøre det. Men i og med at jeg som bikker sånn 25, så er det sikkert som man gjør. Og som man setter pris på, og det gjør jeg. Så akkurat denne delen her skal jeg snakke om Xlash. Jeg har et samarbeid med de, så hashtag annonse. Jeg skal vise dere. Dette er øyepadsene. De er egentlig mest kjent for vippeserum, men de har noen sånne øyepads også. Og så, se her. Du får en sånn boks med 30 par. Så du med en sånn her, så du kan plukke dem opp med. Altså, veldig bougie, veldig fancy. Det liker jeg veldig godt. Men, over til det var litt mer gøy. Xlash, de har et vippeserum. Skal vi se her. Der ja, der har vi det. Det står at den skal gi deg lengre vipper og mer volym, og at vippen dine skal bli liksom mørkere og mer fyldig. Men mine egne vipper er ganske lyse, og de synes ikke så godt, åpenbart. Og ikke sånn veldig lange, men de har blitt veldig mye mer sunne enn det de var. Men de har alltid stått veldig sånn nedover. Sånn, du skjønner. Prøv å bruke sånne vippetang. Går ikke. Og nå har jeg oppriktig brukt dette her i en måned. Akkurat en måned for å være helt eksakt. Og la meg fortelle dere, jeg tuller ikke. Den største forandringen jeg ser er at de har begynt å bøye seg oppover. Og det er så utrolig gøy, for det har jeg slitet med lenge. Jeg kan slenge med noen før- og etterbriller, for det er faktisk en forskjell. Så hvis du er interessert i å teste dette ut, eller øyepadsene, eller hva som helst, så har jeg en rabattkode til dere, og det er INE20, og da får dere 20% på hele sortimentet til Xlash. Og den koden varer bare i 48 timer, så be quick! Jeg kommer til å linke til produktene under i infoboksen, og så kan dere check it out! Yes! Ok! Jeg har faktisk ikke tatt det på meg i dag, så det kan jeg egentlig bare gjøre right away. Da tar jeg bare på sånn, akkurat som en liner. Og så bruker jeg, så tar jeg på undervippen også, for det er litt gøy at de også blir litt lange. Nå er det min egentlig neste steg å bare føne håret mitt, og jeg tenkte jeg skulle bølge det i dag. For det pleier jeg ofte å gjøre, og ofte når jeg har bølget håret, så er det veldig mange av dere som spør hvordan jeg gjør det. Så det kan jeg jo egentlig bare gjøre, og det kan jeg egentlig bare vise dere. Jeg skal bruke denne i håret mitt, og den er fra Davines, tror jeg det kalles. Og det er en sånn, ja, som milk. For jeg kan ikke bruke olje, for jeg føler håret mitt blir veldig, veldig fort fett. Og denne her lukter så sinnssykt godt. Jeg tror ikke dere kommer til å stå. Lukt. Hva sa jeg? Hva sa jeg? God, sant? Så, det er varmebeskyttende igjen. Den er dritgod. Det er ikke noe annonser, altså. Den har jeg kjøpt for egne penger, men den er veldig god. Nå skal dere få litt stemningsmusikk mens jeg finner håret mitt. Sånn, da er jeg ferdig fønet og klar til å, ja, ikke sant? Velge håret, men så tar jeg ikke på knappen en gang. Sånn, nå er den på. Jeg bruker en sånn bølgetang, sånn dette her. Jeg synes det er fint at de er litt store, for da får de litt mer sånn. Ja. Det jeg pleier å gjøre når jeg skal bølge håret mitt, er egentlig å dele opp halvparten av håret. Sånn. Så skal jeg begynne å bølge det. Og det er vel egentlig ikke så veldig mye hokus pokus, sant, i natt. Man bølger det, men det er litt lurt å dele opp håret, for da får du liksom, ja. Sånn, da har vi en fin,
Det är så fint. Sånn, da var jeg ferdig. Jeg bare sminket meg ferdig, fordi at, ja, jeg gjorde det. Og i dag så tester jeg faktisk en ny foundation, og det er Kaja Foundation fra Bianca Ingrosso. It's iconic. Liquid Silk Foundation, Hyaluronic Acid and Vitamin C. Så langt så er jeg veldig fin. Altså, så er jeg veldig fin ut. Jeg har fargen 3N. Så jeg er spent på hvordan denne her kommer til å bli i løpet av dagen. Ok, nå er klokken så mye som 08.33. Jeg er nødt til å kjøre om typ en halvtime, så nå må jeg faktisk bare hive meg rundt. Og så ses vi når vi ses. Ok, da sitter jeg i bil med mamma. Gruer du deg til jeg skal dra? Nei, gruer meg på dine veiene. Jeg har ventet ganske lenge på å reise. Jeg skulle egentlig reise i desember. 30. desember skulle være nyttårsaften og alt, men så fikk jeg selvfølgelig noen visse personer korona. Så da blir ikke det noe av. Og jeg har litt stygt lys her inne, så vi venter litt til det lyset vekker. Og hvis dere ikke har skjønt dette nå, hvem skal jeg flytte inn hos? Og det er, drumrolls please, Martini Lundy! Nei, jeg skal bo hos Martine. Og jeg har ikke sett Martine på 10. oktober. Og det er oktober, det er sånn 6-7 måneder, det er helt sykt. Og vi liksom, vi facetamer typ hver eneste dag. Du har sett henne. Jeg har sett henne, men jeg har ikke sett henne. Jeg blir faktisk litt rørt, fordi at jeg har savnet henne ekstremt mye. Og egentlig jeg savner alle vennene mine i Oslo, og Sofie kommer til Oslo. Hun også skal bo der for sommeren, og altså, det blir så utrolig bra, og jeg gleder meg så mye. Så litt vemodig å dra fra jobb og venner her hjemme, men herregud, jeg kommer, og familie. Så jeg kommer selvfølgelig tilbake igjen. Faen, i jævla tunnelet! Selvfølgelig familie og hund og hamster, så dere skal passe på. Men jeg skal komme på flyplassen, og så sjekker jeg igjen når jeg sikkert er kommet til Oslo. Yes. Woohoo! Ok, hei! Nå er jeg i Oslo, og jeg har en veldig sosial gjeng, og det er kjempekjekt, fordi at jeg er så glad at alle bare kan legge vekk telefonen. Det er veldig koselig å komme her, og at telefonen bare ikke er der. Det er liksom... Og noen danser, og... Noen synger i olje, olje! Ine! No finger on my page. Nei, jeg håper ikke du kan sette på sånn mi, men du kan gjøre sånn mi. Vi sitter her, koses veldig. Og det er faktisk to gutter også, men de er på do sammen. Så the tables have turned. Vil du ta den av meg? Det ser jo ikke ut. Jeg ser inn. Faen, den er så treg. Ok. Ok, vi har Philip fra Sumo her, og han... stiller opp med mat til oss i dag, og bare det er jo helt nydelig. Men jeg har fått æren av å drysse chili mayo på disse her dirty tempurene. Ja, jeg har allerede gjort det på de, og bare ser så fint. Og nå skal jeg bare vise teknikken. Bare sånn for dere der ute som har lyst til å for eksempel lage noen sushi, og bare sånn, hvordan skal jeg ta chili mayo på makene mine? Here's how to do it. Er dere klare? Jeg er klar. Ok. I og med at det er en dirty make, så er det bare å kjøre fullt på. Yes! Sånn gjør man det! Enklere blir det ikke. Wow. Jeg vil bare si... Kan jeg bare si... Nå har Ine sagt til meg at jeg er hennes assistent, og jeg har bare lyst til å si til dere der hjemme, det er jeg ikke. Jeg er ikke noens assistent. Jeg er ikke under noens hersk. Jeg gjør akkurat hva jeg vil. Jeg filmer meg selv fordi at jeg kan.
Og jeg filmer Ine nå fordi at jeg vil. Ikke fordi at hun sier at jeg skal gjøre. Ja, ja, det har jeg også. Just to set the record straight. Fortell hva det du har her. Her har jeg en blanding av havsalt og chiliflak. Ines matkanal. Og det vi skal gjøre er at vi trenger en litt god dash på edamamebønne. En god dash. Med litt salt, og du da, sa Philip Ine, nå må du være litt salt-bait. Så. Jesus. Se nå. Ok, hva skal vi se? Det var masse salt! Wow! Ja, det kommer litt på bordet, men sånn er det liksom. Det forbinder, det røde forbinder liksom det grønne. Og hvilket flagg er det som er rødt og grønt? Er det ikke Brasil? Nei, det er rødt og gult, Cornelia. Nei, gult og grønt, mener jeg. Kutt! Kutt! Uansett, det er det mange. Men hva er Mexico? Nei. Mexico er rødt. Nei, det er rødt, grønt. Rødt, grønt og hvitt. Nei, rødt og gult. Norsk er rødt, blått og hvitt. Nei, det er rødt, grønt og hvitt! Det var det jeg sa! I'm the flag champion, I'm the flag champion. Sumo, behind the scenes. Ok, nå skal jeg flambere kremost på denne som heter Hot Ebi. Oi, det er Hot Ebi, det sa jeg i sted, jeg tror det var god. Yes. Eller et eller annet sånt. Ok, dette er Hot Ebi. Så vi gjør dette med litt sikkerhet? Ja, han holder Hot Ebi. Sånn at vi er Ok, nå går gassen på. Trykk. Åh, det er sånn det er på sumo. It's pretty rad, yo! Yeah. Pretty sånn cool. Gjøres det! Oh my god! Good morning to you! God morgen, alle sammen! Neida, god morgen. Klokken er sånn 17:30. Hva er du gjemmer deg for? Han, hun. Åja, oh, han. Jeg filmet kanskje ikke så mye i går, men det var for at vi hadde det så kjekt, så da ble det liksom ikke... Åh, oh, det er donutsene! Vi har bestilt donuts. Vi har kjøpt donuts til sånn 600 kroner. Ja, jeg kan bare drite i å vlogge. Se på donutsene! Så nå skal jeg ta en taste test. Hvilket skal jeg ha taste test på? Ja, jeg skal akkurat si det samme. Great mind, thinks alike. Fy søren. Nei, det var et eller annet vi sa så mange ganger, eller vi pratet om sånn i går. Og så sa vi det samme så mange ganger. Det var helt ok. Ja, det var veldig klart. Great mind, thinks alike. Nå sitter vi, jentene og Milo. Ja, så det var denne vloggen her. Jeg håper dere likte den. Abonner, subscribe, alt det må si. Ja, dere kommer til å få se masse vlogger i Oslo fremover, så bare til å glede seg. Så, ja. Ah, for kropp i lille fingeren. Ok, nå må jeg... Fy faen, hold kjøp. Ja, jeg gidder ikke mer. Ok, ha det. Takk for at dere så på.